tilbake igjen, gjett i tabletten. Ja. Det har vært veldig kjekt med han i forrige uke. Det var noe kjekke spill på han, var ikke det? Vi spilte litt pilkasting. Skal vi se om vi finner det i dag også? Der, ja, kjempebra! Det var en full treffer. Oi, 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 enda en full treffer. To på rad, Kari. 9 poeng. Det var nesten 3 tiere på rad, det er kjempebra.